faen er det du driver med? Hva er faen han har rørt, ja? Nei, faen ikke i bilen min, ass. Du får vente til vi kommer frem. Du kødder, ikke sant? Ikke faen. Ja, stopp her da. Så tar vi det her. Blir det jævlig, da? Husk rent nå. Kjapt da, jeg orker ikke å vente lenger. Ja, snart ferdig. Hva i helvete var det? Seriøs, jeg går ikke på det der igjen. Faen, hvor lang tid tar det å ta den jævla røken, da? Jon! Hvor er du hen? Jon!